var det så snilt opp for deg når alle andre snudde ryggen til deg og ikke prøvde å forstå. Alle så inn i rette måter av folk som spekulerer. Men jeg jo mammaen din. Aurora så på seg selv som en beintøff forretningskvinne, som aldri fant seg i å bli behandlet dårlig. Aurora hadde alltid vært hun som sa til venninnene sine at de fortjente bedre, helt fra hun var bitteliten. Og nå fikk hun muligheten til å følge sitt eget råd, ved å forlate forloveden sin ved alteret. Aurora? Jeg visste ikke at du kom til å være hjemme. Du, det ingenting mellom meg og Iris. Hva var alt dere hemmelig for meg da? At dere snakket sammen i lang tid, at hun prøvde å kysse deg. Det overalt på sosiale medier. Du, kjære deg, kom. Ok. Det ingenting som foregår. Unnskyld, kan vi være så snill og sette oss ned og prate om det her nå? Det ingenting mellom oss. Hvor så du natt forresten? Nei, jeg vandret rundt i hele natt og lette etter deg. Helt til jeg ikke klarte å gå mer, og så krasjet jeg på sofaen til Iris. Ok, men det var det. Jeg bare sov der. Det her bare en stor misforståelse. Folk kommer til å forstå det, ok? Det her kommer til å ordne seg. Jeg lover deg. Aurora? Historien om Aurora og Chris, den ikke enkel. Og hvem bedre til å fortelle den enn hun som satte dem opp på første date? Og da vi først skal snakke om Aurora og Chris, så må vi starte med alle de andre. Hele TikTok-Norge hadde bare ett tema i tankene. Ryktene sier at Chris har flørtet med bestevenninna til Aurora. Alle har jo fått med seg dette innlegget til Ella om bryllupet. So everyone is talking about this famous Norwegian TikToker who allegedly messed up big time. Venninnen som bedro bruden. Hadde jeg visst at det her var det som kom til å skje, så hadde jeg aldri gjort noe av det. Brudgommen som kanskje hadde vært utro. Roomien som delte alt på Instagram. Ok, nå har jeg fått spørsmål om jeg vil være med på reality. Og innspilling starter neste uke. Og der andre så drama, så noen smarte eller kyniske hoder en forretningsidé. Og jeg tror faktisk det der vi skal starte historien. Det noen som har lyst til å dele resten av vinen, eller? Ella vil sikkert det. Hun som så glad i å dele. Ok, hva skal det bety? Vet ikke jeg. Som hadde delt på Instagram at Aurora stakk av fra bryllupet sitt. Vi der igjen, ja. Folk forsynte?
At jeg liker å dele? Hvis jeg husker rett, så var det jo du som ville at Aurora skulle dele bryllupet sitt med deg. Det var det vel ikke? Nei, så hun stakk ikke fra sitt eget bryllup fordi du prøvde deg på typen hennes? Unnskyld meg. Men det er du som er en jævla Judas. En jævla Judas med pannelugg. Hun går og deler alt med alle følgerne dine før de i det hele tatt har spurt meg en gang om hva som har skjedd. Oi. Nei, ikke gå da. Og kutt, takk. Da tar vi 5 minutter, og så tar vi reaksjonsbildene, ok? Kan jeg få noe til? Serina. Judas med pannelugg. Hvordan kom du på det? Jeg vet ikke hva skjedde liksom. Jeg tror du skremte mamma litt. Jeg tror jeg skremte meg selv litt. Og sa, eneste grunn til at jeg stormet ut var sånn, jeg skal møte Chris. Jeg ville bare stikke. Det var bra timing da. Hva faen var det der? Vi er halvveis i sesongen, og dere driver fortsatt og serverer restene fra bryllupet. Vi kan ikke bare finne på ting da. Vi må jo krangle om noe som faktisk har skjedd. Løkka Girls har premiere om 2 måneder. Vi er på en jævlig tight schedule. TV-kanalen driter i hva som er ekte. Publikum driter i hvert fall i hva som er ekte. De vil bare bli underholdt. Må jeg minne dere på hvorfor dere er her? Ella, du trenger blest rundt deg for å komme inn på det musikkakademiet. Sant? Dette er Ella, Instagram-kjendisen og reality-stjerna som ble avhengig av likes. Hun sa alltid at det var et steg mot å komme inn på det prestisjefulle musikkakademiet. For musikken, selvsagt. Men de rundt henne lurte på om det egentlig handlet om noe annet. Hun fortalte iblant om en mamma som forsvant inn i musikken, men stoppet alltid der. Og Iris, teateret ditt er lagt ned. Iris, Aurora sin, tidligere bestevenninne. Iris ble kjent for å leve et falskt liv på YouTube som aldri egentlig fantes. Hun gjemte seg bak roller, både på musikalscenen og på nettet. Jeg regner med at du vil betale husleia. Hva skjer hvis vi ikke finner på noe nytt? Har du glemt et punkt i den kontrakten hvor det står at begge parter kan avbryte når som helst? Nå er det på tide å steppe opp, ass. Jeg skjønner ikke hva Ruben mener at du trenger med drama i Løkka Girls. Vi hadde jo nettopp den beefen i 2 uker, hvor du sa jeg hadde stygg stil, og det kommer til å vare sikkert som 3 episoder. Ja, og se på deg nå. You're welcome. Greit. Jeg kan date han av skvipen igjen for å lage mer drama. Amanda, du kan ikke kalle folk for skvipen. Jo, han er sånn 20 år og tvingte meg til å se han skate i bakgården sin, som jeg var moren hans, liksom. Gi en annen fyr en sjanse, da. Kanskje jeg skulle gjort det. Hæ? Nei, jeg sa ingenting. Jeg hørte deg. Nei, jeg angrer. Hei, hva skal du nå? Vi skal lage en Hinge-profil til deg, siden du ikke lider av posttraumatisk skvip-syndrom. Hvordan kan du koden min? For deg er psycho. Nei, så du fikk innkallelse på den audition? Ja, jeg vet ikke om jeg skal dra. Hvorfor ikke det? Krasjer med opptak, eller hva? Nei, fordi Ruben hørte å ville filme det. Ja, og det er jo naturligvis veldig dumt, fordi... Det kan jo gå til helvete, da. Det kan jo hende jeg dør mens jeg står på den scenen, liksom. Jeg er ikke så gira på at det skal komme på film. Ja. For å si det sånn. Ikke sant? Det er noe av det dummeste du har sagt så langt i dag. Og du har sagt en del dumme ting, så det... Du elsker å stå på en scene, Iris. Jeg har sett deg der, du hører hjemme der. Ja, men det er jo akkurat det samme som jeg gjør i Løkka Girls også. Nei. Jo, jeg spiller jo skuespill der også. Nei, det er reality. Hva er karakteren din der, da? Jeg er jo hun med angsten og de det drømmene, da. Ja, ikke sant? Men du er også en av de tøffeste damene jeg vet om. Drittøff. Ja, kom igjen da. Iris og Chris klarte liksom ikke å forklare hva de hadde blitt. De visste bare at relasjonen satte alt på spill. Chris var allerede en av Norges største TikTok-kjendiser, og Iris hadde alltid vært nysgjerrig på ham, lenge før Aurora introduserte dem for hverandre. Hun visste lite om livet hans, men alle hadde lagt merke til det samme. Søsteren og faren, som plutselig forsvant fra familiebildene da Chris ble eldre. Aurora var faktisk den eneste han hadde fortalt hele sannheten til. Men når er audition da? Det er tirsdag klokka 10, da. Tirsdag klokka 10. Ok, det er perfekt, fordi da vet jeg at tirsdag sånn 10:30, så ringer jeg deg sånn. Ja da. Og du bare, hei. Ja, så du er ikke for det, det er sånn jeg svarer. Jo, for du snakker sånn, mener du. Nei. Og da hadde Chris rett, da. Du må bare få huet av ræva.
Det er så sykt teit. Nå har du en date. Hæ? Det er festen til Ruben neste uke. Den som skal filmes. Ja, men hvem da? Det er en sykt kjekk fyr som jobber på den vintagebutikken på Løkka. Vent da, hvilken vinterbutikk? Det er Lukas, ja. Det er han forrige sjefen min som jeg både datet litt i fjor. What? Fortell. Nei, det var litt fort etter at jeg ble single, og så prøvde han å kysse meg etter en fest, og så liksom... Ja. Lukas? Ella? Det var bare en refleks, liksom. Hvorfor har du sagt dette før? Jeg vet ikke, jeg. Traume eller skam. Ja, men det her er jo lenge siden. Og det virker jo som jeg vil på date med deg nå, da. Så det kan jo være en ny start. Jeg bare føler at det kan bli dritbra sommer. Jeg får snakke med deg. Ja. Eller, ja, du kan få. Jeg klarer det selv. Okay, det her går til å høres helt sykt ufølsomt ut, men etter at hun reiste. Jeg føler at jeg har brukt så utrolig mye tid på å prøve å få Aurora til å tilgi meg. Og nå føles det bare som at jeg kan slippe taket. Nei, altså jeg skjønner det veldig godt. Vet du hva vi er? Nei. Vi er trauma-bonded. Ok. Vi har vært gjennom så mye trauma. Og det med Aurora, bryllupet. Det er ingen andre som skjønner seg på det, vet du. Trauma bonded. Yeah. So dramatic. So American. Jeg så det på TikTok, så... Ja, men jeg vet ikke om jeg har sagt trauma-bane, det høres så tungt ut, men... I would say we got a pretty nice friendship, isn't it? Ja, i hvert fall noen som tør å se meg i offentligheten. Jeg tror det er første gang vi møtes offentlig sånn, etter det som skjedde, ikke det? Ja, det er kanskje det. Blant folk. Du tør å møte meg i offentligheten, da? Ja. Tør å bli... Naturligvis. Amen. Skal du fri, eller? Ja, så jeg har jo tenkt mye i det siste, da. Tenkt mye på meg. Tenkt veldig mye på deg. Så jeg har egentlig bare innsett det at... Du er helt syk i huet. Nå ble jeg litt stresset. Nei, det er forlovelsesringen til Aurora. Hun la den fra seg når du dro. Så har jeg jo innsett det at hun er borte for godt. Hun kommer jo ikke tilbake, hun. Nei, hva gjør du? Hallo. For Chris og Iris føltes det som en ny start. Mens de snakket om fremtiden, kom en nyhet ingen var forberedt på. Hello, guess who's back? Hun flyttet inn hos meg med kofferten full av minner hun ikke kunne legge fra seg. Å, fy faen. Aurora, hun er tilbake i Oslo. Seriøst? Nå fikk jeg en syk idé. Planen var enkel. Jeg hater det her, ass. Altså, Ella, du må. En fest, alle samlet, mest mulig drama. Hei, Iris. Jeg håper ikke jeg forstyrrer. Jeg bare lurer på om du er klar for den bursdagen til Ruben i morgen. Jeg vet ikke om jeg orker. Jeg skal til biblioteket med å øve til den audition. Ja, det er så mye greier. Chris. Ja, men hva med Chris da? Må jo ha noen å snakke med på festen her nå. Og jeg har faktisk skaffet meg en date. Og da er jeg bare så bekymret for at Iris skal føle seg litt ensom, alene, ikke ha noen å snakke med. Hæ? Skal festen filmes? Ja, men det er en litt lang historie. Det er bare sånn at jeg kan komme inn på det musikkakademiet. Hei, Lukas! Hei! Det er bare Ella som har lyst til å si unnskyld etter sist gang. Er det sant at hun dyttet ut i Sørenga etter du prøvde å kysse henne? Ja. Så fint. Han kommer. Er det sant? Ja! Da var det bare en siste gjest å invitere, da. Den får du nesten til selv. Sa du ja til å stikke den psyko-bursdagen? Ja. Tror du jeg kan gå som dette her forresten? Din dresscode burde i så fall være en rustning hvis du har tenkt deg dit. Det er bare hyggelig å møte igjen litt kjent folk. Du skal i en bursdag som filmes til en reality-serie som handler om det jævligste du har opplevd i hele ditt liv. Og det tenker du er en god idé.
Ok. Da blir jeg med deg. Altså, jeg trenger ingen livvakt, og Sofie, jeg tror hun trenger deg her hjemme. Du, jeg tror egentlig at du kan få med deg hun her litt ut, ja. Tror det er bra. Er du sikker på det? Ja, selvfølgelig. Jeg tar Sofie, jeg. Ja, det blir helt crazy stemning. Det blir masse godteri og peppa gris, og det er null regler, liksom. Nei, det der med skjerm, det er forskere også. Må vente til du er 2 år. Jeg skal ta med et sverd da, Thea. Vet du hvor Frogner Teater er? Rett der nede. Skal du på audition, eller? Ja, skal du? Ja, men jeg tror du er litt sent ute, ass. Nei. Hæ? Nei da, sorry. Fikk du ikke mail når du skulle møte en time senere? Nei, har vi fått mail om det? Vi har visst det. Åh, fader, ja, bra jeg løp da. Men hvor har jeg sett deg før? Ja, du har sikkert sett på noe reality-tv, kanskje? Nei, var det ikke du som... Jo, det var du som var med i den musikalen om Rødhette, var det ikke? Ja, eller Rødhetsmusikalen. Det ble jo noe litt annet, for å si det sånn. De slet jo så mye med copyright og rettigheter. Jeg synes den hetta så litt mer sånn lilla ut. Den var litt mer lilla. Jeg var nesten redd for at det ble fargeblind når jeg satt der. Ja, det skjønner jeg. Simon, forresten. Iris. Du vet, han du ikke ga birollen til på Rødhette-musikalen. Ja. Nå var det ikke jeg som drev med den castingen, da. Men du vet, jeg har lagt ned teatret nå, uansett. Vet du hva, det er litt godt å høre, ass. Det skjønner jeg. Men du kan også gjøre det godt igjen ved å lese litt replikker med meg, da. Ja, det kan jeg gjøre. Ja. Kanskje vi kan gjøre noen pusseteknikker også for å få tilbake i bussen. Jeg hører du er sliten. Jo, men det kan jo hende at det går helt fint da, i den bursdagen. Ja, i hvilken verden er det du lever egentlig? Iris og Kristi ødela livet hennes. De ødela. Hun reiste vekk et halvt år på grunn av det som skjedde. Forlot venner, jobben sin, familie og alt. Hun tåler ikke en knekk til. Nei, det tror jeg ikke. Så jeg er nødt til å være Only getting started when it's midnight, keeping it tight. Den har bursdag i dag. Gratulerer! Du, Lukas, jeg tør ikke prate med han, ass. Jeg tok akkurat en shot. Ja. Nei, jeg kan ikke ta en shot. Jo, det kan jeg. Bra med shot. Var det din? Nei. Jo. Hva? Ella sa at du trengte at jeg ble med på festen. At du trengte meg her, liksom. Ja. Hun sa akkurat det samme til meg. Ella inviterte Lukas for å lage drama. Men da hun så ham igjen, kom sommerfuglene tilbake. De lo, gjorde narr av kamerafolkene, og plutselig kjentes det mer ekte ut enn hun hadde planlagt. Ella glemte plutselig at hun var med i en reality-serie. Og det var det ikke alle som likte. Hvordan gikk det egentlig på denne audition? Du overlevde jo. Du er her. Det gikk helt greit. Ok. Med det lure smilet ditt der. Nei, men jeg bare orker ikke å snakke om det. Jeg er keen på å kose meg og bare nyte at det er sommer og glemme de kameraene her. Vet du hva? Da tar vi en skål for det. Skål for det, ja. Amen. Skål for sommeren. Hva skjer? Aurora har tatt med en fyr og datet litt tidligere. Hvem da? Jeg bare en eller annen australier, det er ikke så viktig. Det er ikke krise, liksom. Nei, men jeg bare synes det er litt kleint. Men kan ikke du vise meg huset? Du var den house tour vi planlet i sted, ja? Nice. Det er så uvant å ha på seg sånn mikrofon. Hallo? Fuck. Jeg tror jeg baksnakket en liten dame på veien her i sted. Så hun hørte det? Unnskyld, du har skikkelig kule bukser.
Det bare, ja, nei, unnskyld. Faen, så flaut. Hvorfor har du egentlig tatt med Aurora? Tatt med Aurora hit? Jeg har ikke tatt med Aurora hit. Hun tok med seg selv. Det spiller vel ikke noen rolle uansett. Nei, men jeg bare tenker, det så lurt at... Men Så hvis det ikke var for konsekvensene av dine handlinger, så hadde jo ikke det gjort. Mine handlinger? Har du sett Ella på daten hennes? Nei, hvordan er det? Hvis du ser daten til Ella, si at han for full, at han må dra hjem, ok? Ok, så lager han med drama, eller hva? Nei! Og den ikke kommer til å gjøre heller. Ikke film meg! Film om det! Nå var det stygt brudd mellom deg og han der stjale-duden, eller hva skjedde egentlig? Nei, det bare, jeg hadde litt dritt etter at det ble slutt med han, og så hadde jeg masse kjipe forhold. Men så møtte du meg, og så ble det helt kaos, liksom. Er det det du tror? Du husker hva som skjedde, eller? Ja, sorry, det ble så teit. Det er mulig at jeg mistolka situasjonen litt grann nå. Nei, altså hvis jeg kunne gjort det igjen, så hadde jeg kanskje gjort litt annerledes. Ja, hva hadde du gjort annerledes da? Jeg vet ikke. Du stakk tunga di ned i bestevenninne. Jeg har ikke vært i nærheten med tunga mi på henne. Slutt da. Altså, det ser ut som hun har det veldig fint sånn sett, da. Går du frem med en ny høymark Australian? Ja, det der er faktisk en av eksene til Ella som vi møtte på byen. Ja, det er sikkert det. Ja, men det er det. Dessuten så ville Aurora aldri rørt noe som ikke er hennes. Hun er ikke en sånn type, kan man si. Du, hei, her. Nå drikker vi litt vann her. Vær så god. And you can go and suck face with someone else. Yes. Og du slutter å filme. Hallo. Takk. Da ser jeg på at du sletter den. Hva gjør du med det greia her? Jeg glemte den. Men du... Jeg produserer her, jeg må lage det. Unnskyld. Men... Chris! Er du fornøyd nå? Var det det du ville? Om jeg er fornøyd? Ja. At jeg blir helt ødelagt av det du holder på med. Det er jo det du har lyst til her. Oi, ja, selvfølgelig. For det er jo du som er her. Glemt meg, dumme meg. Jeg tror ikke du forstår hvordan det er å stå i et eget bryllup med venner og familie uten å ha peiling på hva som foregår. Ingen peiling. Ingen peiling på noe som helst. Du hadde for faen med mer peiling enn meg. Hva er det du snakker om? Du stakk av uten en eneste sjanse for meg til å forklare hva som egentlig foregikk. Nei, jeg bare mistet alt, men vent litt, ja, selvfølgelig. Det var min feil. Ja, men prøv å forstå hvordan det er for meg, da. Jeg satt Ok, der... Chris, bare hold kjeft. Dra til. Dra til. Svaret er fortsatt meg. Ja, skjønner du, men kan du ikke bare vurdere det? Hva er det egentlig som er igjen for deg her i Oslo? Hva er det som hindrer deg fra å komme til Bergen? Altså, jeg trodde dette skulle være et hyggelig Oslo-besøk, men det er jo rene etterforskningen. Ja, er det mer som et redningsforsøk? Ja, men du sneik deg ut av det der bryllupet som om du skulle spilt i en såpeserie. Og det var lenge før første kakestykket var servert. Faren din og vi så ut som idioter. Ja, dere så ut som idioter. Ja. Og hvordan tror du jeg følte meg? Ja, jeg vet det. Herregud, jeg vet det. Beklager, jeg vet det. Og det er de der drittfolkene sin feil. Ja, men det er det. Det er han Chris og den der heksa. Mamma! Ja. Jeg sier bare det alle tenker. Ja. Jeg gjør det. Jeg skjønner ikke, hun er jo en heks. Hvem da? Synnøve, karakteren min, hun er jo helt gæren. Jeg har faktisk store problemer med å klare å spille noen som tar så mange urealistiske og dumme valg. Nei, det har du ikke. Regissøren mente at du gjorde en god jobb, da, tydeligvis, siden han inviterte deg til neste auditionrunde. Det er jo litt spesielt også at han vil at vi to skal lese sammen på neste auditionrunde. Ja. Når det er så mange skuespillere som ikke har vært inne og lest noe, det er jo rart. Jeg bare synes det er litt rart at du velger å bo her. Altså, du kan jo åpne et helt nytt utested i Bergen og begynne helt på nytt. Mamma, nå har jeg en avtale med et lokale her i Oslo som straks er i boks, ok? Det er greit.
Jeg skjønner det, det er greit. Men da håper jeg at du faktisk gjør det. Ikke sant? Du fokuserer på det. Da kan du heller kose deg med vissheten om at sånne folk som Iris og Chris blir aldri lykkelig. Aldri! Du kommer til å ete dem opp. Takk, mamma. Ja. Du går ikke gjennom livet og oppfører deg sånn der uten at du kommer til å brenne i helvete. Jeg tror regissøren litt ute av det, skjønner. Men det kommer til å bli gøy. Ja, lett for deg å si da. Du skal jo spille en mer morsomme, populære lattis-revyer, som du sikkert kjenner deg kjempegodt igjen i, siden du har vært russepresident, og det er jo basically det samme. Oi. Hvordan vet du det? Du er karakteren din. Jeg har ikke fortalt deg at jeg var russepresident. Du har sagt det. Nei, jeg har ikke sagt det. Jo. Du har det. Jo. Det var veldig god humor. Du har stalket meg, du. Jeg har ikke stalket deg. Stalket meg. Jeg driver ikke med sånt. Ja, ikke sånn. Jeg tenkte jeg kunne ta nattoget. Eter de opp, sa du? Ja, der er hun, ja. Du ser jo nesten lykkelig ut. Du skal da? Nei, jeg vil bare fortelle min side av historien. Jeg synes det er så jævlig urettferdig at Chris og Iris skal liksom få ta over hele dette jævla narrativet her. Tar over hele dette jævla... Nå er ikke jeg med. Nå må du forklare. Ok, ja. Jeg så Iris her om dagen i parken, drev og flørtet med en fyr og hadde det dritbra. Hvorfor skal hun få lov til å være på Banna Lykkelig da? Så det er det her handler om? Nei, dette handler om rettferdighet. Men du, ser du hva det her gjør med deg? Akkurat nå, ser du det? Du har blitt helt oppslukt av hevn, Aurora. Helt gæren. Ja. Hvem var det som sa til meg? Payback is a bitch. Det var dine ord. Det var deg, det var meg. Jævla ord. Men det jeg mente med det var bare at du skulle kunne vise at du kunne være lykkelig uten dem. At du ikke trengte de. Jeg kan ikke de er lykkelig uten de. Se, jeg smiler. Du er kjempelykkelig. Aurora, ikke reis i den middagen. Vær så snill. Drittunge. There's gonna be some danger, danger, danger. You're only getting braver, braver, braver. Steady on till you scare the fear away. You're only getting braver, you're only getting braver. Aurora ble kjent med Ruben for flere år siden, da han begynte å date bestekompisen hennes, Dennis. Snart hentet han Dennis inn som medprodusent i Løkka Girls. For utenforstående virket Ruben uforutsigbar. For Aurora var han fortsatt en hun stolte på, og en som ville beskytte historien hennes. Ja, nei, altså, jeg vil egentlig bare fortelle min side av det som skjedde. Og bare ta deg den tiden du trenger. Hva, Aurora, er det du føler at ikke stemmer? Jeg føler liksom at alt blir bare... det virker som at jeg bare snakker fra bryllupet helt uten å videre ved det, og at alt bare er min feil, så... Ja. Hva med Chris og Iris? Ja, hva med de? Tror du at de hadde et forhold lenge før bryllupet? Jeg vet jo at de hadde en eller annen relasjon da. Så ikke de fortalte meg om de holdt hemmelig, men jeg vet også at Iris har hatt det veldig tøft og vondt. Men jeg tror helt ærlig ikke at de hadde en romantisk relasjon, nei. Å nei? Å nei, du Nei. virker overrasket liksom. Nei da, det var ingenting, jeg bare... Ja, en av de andre som... Men ja, samme det. Jeg er sikker på jeg som har misforstått. Har du alltid stolt på Chris? Vet du hva? Nei. Før jeg møtte Chris, så hadde jeg en lang rekke med elendige forhold, og jeg syntes det var veldig vanskelig å åpne meg. Så møtte jeg Chris, og ja, jeg syntes det virket som en skikkelig fin fyr, men jeg merket hele tiden at det var noe som skurret. Dette tror jeg veldig, veldig, veldig mange kan kjenne seg igjen i, så da lurer jeg på, er det noe du vil si
til de som kommer til å se på dette her. Hva er sannheten? Sannheten er at Chris er en løgner. Han har løyet til meg hele veien, og sannheten er at Chris er Norges farligste TikToker. Det var på tide at jeg kom ut. Bra, Aurora. Veldig bra. Er det bare meg, eller får du også en litt sånn dårlig følelse av det her? Ja, det er noe som føles litt off, ass. Aurora, kan vi snakke? Om hva? Om alt, egentlig. Alt. Vet du hva? Du har hatt all verdens tid på deg til å fortelle meg sannheten. Nå skal han fortelle til hele Norge. Du, disse innspillingene har en tendens til å ikke gå helt sånn som man har sett for seg. Du har fortsatt en mulighet til å trekke deg, hvis du vil det. Slipp meg. Ja, herregud. Det er jo du som driver det utestedet på Sørenga. Ja, eller jeg drev det. Da hadde jeg jo lagt ned noe før jeg var vekk noen måneder, og da gikk jo hele greiene shitways. Men jeg skal starte med litt senere. Ja, hvorfor reiste du? Altså, hva skjedde egentlig? Amanda, kan vi ikke snakke om audition til Iris i stedet for? Det er ikke så bra med de greiene. Nei, hold dere til storyline. Kamera går. Bare kjør på. Det går bra. Dere har jo alle fått med dere det som skjedde mellom meg og Iris før bryllupet. Men det dere ikke vet er at Iris er en patologisk liten lystløgner. Oi! Ja, for det er jo ikke deres første gang at Iris lyger nå. Nei. Hva var det? Du var på sånn artistturné i USA? Eller vent litt. Det var jo bare på Instagram det, var det ikke? Det var en løgn det også. Aurora, hva er det du driver med? Hun er bestevennen din. La henne snakke ferdig. Vi ruller. Og når hun kom tilbake da, så dumpet jo typen noen, Erik. Fordi at han orket vel ikke være sammen med en sånn som lyger hele tiden han heller. Og da endte hun opp med å få angst. Og det var denne angsten her hun brukte for å komme nærmere min forlovede. Spille på sympatien hans og bu-hu. Skål, det har du, Iris. Så det er alt? Det var alt. Ja, ok, så Iris sliter psykisk da. Og derfor er det hun som er problemet. Altså, det virker bare som om du er bitter, fordi han velte Iris over deg. Ja, det er jo klassisk da. Chill på jenten. Det er jo ikke det hun prøver å si. Så du dukker opp i en reality-serie for å så henge ut noen som sliter psykisk. Altså, hva er det som feiler deg egentlig? Og det var da Aurora skjønte hva slags historie hun egentlig var med i, og at hun ikke var hovedpersonen. Aurora hadde fått tildelt rollen som den bitre eksen, skurken. Hva faen, Amanda? Aurora! Var det dette dere hadde planlagt? Nei, jeg lover. Det er sant. Hallo! Nå kommer Linjen, vi er ikke ferdig. Men vi er ferdige jo. Hæ? Vet du hva, jeg vil at du skal slette de opptakene. Det er ikke sant. Enten så sletter du de opptakene fra i sted, eller så slutter jeg i serien. Jeg mener det. Da finner vi noen andre. Ja, men da slutter jeg også. Har dere glemt at dere har signert kontrakt? Ikke sant. Den kontrakten som du var veldig tydelig på, at begge parter kunne trekke seg fra når som helst. Ella. Ja, fordi jeg er så sneaky, sant? Jeg tror vi er ferdige her, ja. Og så ønsker jeg deg masse lykke til med videre filming av Løkka Girls. Det kommer til å bli så bra. Bare et lite tips. Ta oss og endre navnet på den serien. Det er ingen som bor på Løkka nå. Tror du Aurora noensinne kommer til å tilgi oss, eller? Jeg vet ikke, jeg føler liksom jeg har lagt alt med henne langt bak meg. Men jeg føler fortsatt at jeg kjenner en reaksjon i kroppen når hun kommer inn i rommet. Men jeg kjente det i går da.
Når hun kom inn i rommet, så var det helt sånn, kroppen min bare reagerte med å begynne å skjelve, liksom. Det som var digg, var i hvert fall at jeg følte at jeg klarte bare ta litt ansvar. Det var en digg følelse. Jeg tror jeg må lære av det der, altså. Av meg? Hvorfor det? Lukas tror at jeg ditcher han fordi jeg fikk melding av noen jeg dater. Dater du den da? Nei, det var mamma som sendte meldingen. Var det hun der artistmammaen din som du ikke vil si noe om? Ja, som var helt jævlig og stakk og... Men Lukas er på vei hit nå, skal snakke om det. Jeg skal fortelle han alt. Oi. Good luck da. Tusen takk. Hei, Ella. Mamma. I det øyeblikket Ella så mammaen sin, så lurte hun på, dette en slags ironisk straff for alt hun selv hadde gjort mot vennene sine? Victoria Skaar var en gang hele Norges nye stjerneskudd. Hun kom inn på Musikkakademiet i 2015 og vant Norges største talentkonkurranse med sangstemmen sin. Alle snakket om Victoria Skaar, og plateselskapene sto i kø for å signere henne. Plutselig ble hun sendt ut i resten av Europa på storslagende turnéer og fant sitt permanente hjem i Los Angeles. Det ingen visste, var at hun hadde en datter. Moren din Victoria Skaar? Jeg var og hentet de siste tingene i leiligheten. Jeg bare kan ikke huske den. Victoria Skaar, musikklegenden, det moren din? Det hun som sto utenfor døra i sted? A tantric couple in modern Tibet. Liksom, hvorfor? Kan du slutte? Kan du fortelle? Vær så snill. Ja, ok. Mamma vil spise middag med meg. Ja. Og du har ikke sett henne på, det 10 år? Hva sier faren din til det? Han syns at jeg skal ta den middagen og høre hva han har å si. Ja. Lukas syns det også. Dere offisielle nå, egentlig? Vi snakket ut om ting, og vi har ikke satt noe label på det, altså. Nei, du, slutt. Slutt! Men dere kan jo bare spise her. Jeg skal på siste auditionrunde til den musikalen, så jeg kommer ikke til å være her uansett. Nei. Siden det er Lukas der meldingen nå? Nei, det er Løkkagass. Det er Ruben har postet promoen til sesongen. Hæ? Jeg gleder meg så masse til å møte de andre jentene. Ella og Iris, de er venner, men hun backstabber og... Nei, ikke gå da! Det der? Hvorfor skal jeg være på der? Amanda har hjulpet meg masse med stilen min. Men nå ser hun bare helt emo ut, så jeg vet ikke om jeg har gjort det vondt verre. Fy faen. Ja, det er så stygt. Forteller du folk at klesstilen din suger? Du er så drama queen! Vennskapet deres er litt spesielt da, for å si det mildt. Jeg har slitt med angst, og jeg har tatt en del. Du ser ikke noe bra ut der, ass. Iris, en patologisk liten lystløgner. Sannheten er at Chris, han har løyet meg hele veien, og sannheten er at Chris er Norges farligste tiktoker. Iris, hva skjer? Regissøren venter på oss. Vi skal inn. Jeg bare vet ikke hva du fikk det på. Jeg bare skjønner meg ikke på karakteren, og det er bare... Hvorfor er du stresset nå plutselig? Er det på grunn av det klippet som du lagt ut av serien din, eller? Har du sett promoen nå? Har du sett hva den jævla regissøren har fikk meg? Jeg får så mye spam på TikTok, og alle bare hater meg, og det er helt kaotisk akkurat nå. Og jeg trenger den jobben her også, vet du, det er det. Jeg blir så stresset. Hva vi endrer på senere planer? Hvordan da, liksom? Vi gjør til en kranglescene i stedet for. Regissøren ville at vi skulle improvisere rundt karakteren vår, ikke sant? Skal vi krangle? Er ikke du i mood for å krangle? Ja, men tror du det går? Jeg tror det. Bruk det sinnet. Bruk det sinnet over produsenten, bruk det mot meg i stedet for. Jeg føler meg ganske piss. Ja, jeg ser det. Jeg føler at jeg fargene. Ja. Men ikke her, gjør det der inne. Ja, greit. Det gjør det. Kom igjen, da går vi. Det skal de kanskje? La oss få ræva i gir. Let's go. Let's go. Hei.
Ok, jeg vet ikke, jeg skulle kanskje ikke kommet, men... Nei. Det hadde vært greit om du ikke hadde gjort det, kanskje. Ok, jeg skjønner at du har satt promoen, men jeg må si, jeg mente ingenting av det jeg sa. Nei. Det høres jo veldig sånn ut, da. Altså, det var på Ruben som fikk meg til å si det, måten han stilte spørsmål. Det var Ruben som spurte, er Chris Norges farligste TikToker? Farligste TikToker? Hva er det? Altså, hvis du vil ha hevn, Aurora? Kjempebra. Midt i blikket, altså. Nei, kan jeg bare få lov til å komme inn, skal vi snakke litt om? Vet du hva? Det beste for oss nå, det er at vi bare holder oss langt unna hverandre. Ok, for akkurat det her, det gidder jeg faen ikke, ass. Det er jo du som gjør som du alltid gjør. Hva er det jeg alltid gjør? Du later som det er meg. Som jeg er problemet. Ja, det er jo du som stikker ut i krigen, da! Du er problemet! Du bare kommer og går akkurat sånn som det passer deg! Så hva da? Derfor forgifter du sønnen vår. For hva da? For at jeg skal bli? Tror du ikke jeg gjorde mitt aller beste? Tror du ikke jeg prøvde så godt jeg kunne? Du har alltid vært så egoistisk. Egoistisk? Var det ikke egoistisk når du holdt det skjult for meg hele veien? Og så forteller du meg det rett før bryllupet? Du kan late som du holdt det skjult for oss. For vår skyld. Men jeg vet at du holdt det skjult for deg selv. Det passet deg bra, ikke sant? Du kan skylde på angsten din. Som om det liksom skal rettferdiggjøre alt. Det rettferdiggjør ingenting. Jeg har slitt med angst. Er det fordi du har sett på TikTok, da, eller? TikTok fantes ikke på 40-tallet, men dette er et sylskarp samfunn. Det er på tide at du begynner å se deg i speilet. Du tror de kjenner meg fordi de har sett meg på TikTok? Ikke bare skyld på alle andre rundt deg. Iris, vent da. Er livet mitt underholdning for deg, eller? Jeg trodde vi ble enige om at vi skulle bruke følelser fra noe som var ekte. Så det er ekte at jeg må se meg i speilet, og det er å ødelegge for alle andre rundt meg, og... Iris, det siste der er din ord. Men jeg tror kanskje du kjenner deg mer igjen i karakteren din enn du selv tror. Tusen takk. Tusen takk, så jævlig hyggelig. Jeg håper du får den rollen. Iris. Jeg håper du får den. Tusen takk. Dette var jo helt nydelig. Skål, da. Fortell meg litt om kjæresten din, da. Hvordan møttes dere? Det var Lukas han het? Ja. Nei, jeg jobbet på den vintage-butikken som han driver da. Ok. Så han var sjefen din? Litt sånn MeToo, eller? Nei, eller... Nei, jeg bare tuller. Jeg bare tuller. Men så koselig, da. Ja, altså jeg sluttet jo med en gang jeg ble castet i Løkka Girls, da. Serien, herregud, det har vi ikke snakket om. Det henger jo plakater over hele Oslo, så utrolig kult. Ja. Men jeg, altså, jeg vil jo egentlig på Musikkakademiet. Så du synger fortsatt? Ja, jeg prøver. Oi. Da tenker jo jeg at det egentlig er veldig smart med den TV-serien. Nå er det jo veldig mange år siden jeg gikk på Musikkakademiet. Men jeg har fått med meg at det kan være ganske smart å ha en liten sånn følgerskare for å klare å komme inn der. Ja, det er jo sikkert... Det er sikkert veldig mye som er forandret der fra jeg gikk der, men også de årene der, det må jeg si, det er nok det mest magiske årene av mitt liv. Den skolen bare... Den hjalp meg liksom til å liksom bryte litt løs. Jeg følte at jeg var veldig låst, veldig fastsatt. Den førte til at jeg klarte å bli den jeg følte at jeg var inni meg. Nei, jeg kommer ikke til å få den rollen etter at jeg stormet ut av audition. Så ikke noe mer musikaler, i hvert fall ikke noe mer reality.
Ja, den siste, den backer jeg I hvert fall. Få det bort. Ja, det overrasker meg ikke at du backer det. Nei. Men husker du det du sa den gangen? Hva var det jeg sa? Jeg sier så mye smart. Ja, veldig mye smart. Nei, men du snakket om en ny start. Ok. Ja. Nei. Du vet, Erik og Ram, Ja. de flyttet til LA, de. Flyttet inn I TikTok-kollektiv, pakket tingene sine. Nei. Dro. Jo. Hæ? Mm. Ja, men tenker du å stikke av? Er det derfor du sier det? Jeg vet da faen. Bare det eneste jeg vet at jeg klarer ikke å være her noe mer. Nei. Alle hater trynet mitt etter den promoen. De startet til og med en sånn unfollow-kampanje for å fjerne meg. Unnskyld, altså. Jeg hadde aldri blitt med på det greiene til Ruben hvis jeg visste at det skulle gå så langt. Nei, kjære, det virkelig ikke din feil. Nei, det skal du ikke tenke. Jeg føler jo at det Heldigvis så tror jeg det kommer til å blåse over. Og så får vi bare fortsette å ta kveldsturene våre og holde oss skjult I natta så ingen ser deg. Ja, så du har gjennomskuet den. Ja, jeg sa jeg var smart. Jeg får bli kreftforsker neste på deg nå. Det ikke så dum karrierevalg, faktisk. Quantum physics. Fortell meg litt om det Løkka Girls-greiene da. Det reality, ikke sant? Men dere bor jo ikke på Løkka, eller? Ja, men det spiller jo ikke noen rolle. Jeg har jo sluttet uansett. Hvorfor det? Hva skjedde? Det bare føles ikke riktig, liksom. Altså, det var så fake, hvis du skjønner. Ja, jeg skjønner. Du synes ikke jeg burde slutte? Nei, men altså, du vet jo bedre enn meg hva som riktig, men det jo veldig smart å ha en del følgere når man skal slå gjennom som artist. Jo. Jo, og da. Altså, det jo ikke for alltid, den serien. Så kanskje du bare skal kjempe deg gjennom dritten litt og tåle å ha det litt kjipt en stund, hvis det kan bety at du kan få synge og spille og skrive akkurat den musikken du har lyst til resten av livet. Så det ikke vært feil. Nei. Dette veldig vanskelig å snakke om, men å dra fra deg det dummeste jeg har gjort I hele mitt liv. Jeg skulle gitt hva som helst for å spole tiden tilbake og ta deg med på Musikkakademiet. Hadde du? Selvfølgelig. Så hvis jeg kan dele noen erfaringer nå fra mitt liv som kan hjelpe deg på noen som helst måte, så ja. Da har jeg I hvert fall gjort noe. Du. Han sa jeg var solen, jeg sa det ironisk. For når solen en dag skinner, får hun ikke slippe inn. Og med Ja, Erik. Snorre? Ja, ikke sant, ja. Det jo typisk Ram, da. Det. Jo da, det går fint med meg. Det Ella hadde ventet hele livet på å høre, falt endelig på plass. Jeg får være ærlig, så ting litt dritt, men sånn det bare. You know how it goes. Samtidig søkte andre etter avstand og en mulighet til å begynne helt på nytt. Sorry at jeg ringer. Jeg visste ikke om du kom til å synes det var helt greit, men Jeg var der da tvilen var et bølgeskvulp på havet. Mens andre innså at enkelte ting går det bare ikke an å flykte fra. Hei. Tenkte det var på tide at vi fikk snakket litt ut. Aurora og Iris hadde ikke snakket på lenge, og da de først gjorde det, kom alt opp. Aurora tvilte på hva som hadde vært ekte, og Iris prøvde å ikke bortforklare. Hun visste hun hadde gjort feil. Og så det viktig for meg å vise deg at jeg tar ansvar for det jeg har gjort. Så unnskyld, Aurora. Jeg mener det virkelig, unnskyld. Takk, og jeg mener det. Jeg setter veldig pris på det jeg gjør.
Og til slutt sa Iris det Aurora lurte aller mest på. Jeg håper du skjønner at Chris og jeg bare er venner. Ja. Jeg vil bare si at hvis det er mer enn det, så går det fint. Det er bare det at han dukket opp på et tidspunkt hvor jeg trengte å bli sett. That's it. Det er det som skjedde. Hva tenker du med deg og han nå, da? Tror du det er noe håp? Du kan tilgi han for det han har gjort? Altså, jeg tror ikke det spiller noen rolle hva jeg gjør, holdt på å si han. Jeg tror ikke han kommer til å tilgi meg. Nei. Jeg må nesten komme av gårde. Jeg skal arrangere noe på Pride på lørdag. Skjønner. Ja, men hvis du har lyst til å komme, så vi har et arrangement etter paraden da, så da er du hjertelig velkommen. Ja, gjerne. Da ses vi, ja. Vil TV-kanalen kansellere hele Røkka Girls, eller? Ja, jeg hørte produksjonen skulle ha noe sånn krisemøte i dag. Ja, det med Ruben. Han lurte på om jeg kunne komme innom senere og revurdere og trekke meg. Hva skjer? Nei. Hva er det? Jeg fikk melding fra Aurora. Hun har sånn Pride-greier på nattklubben sin på lørdag. Hun har samarbeid med noen som driver Pride Park, og hun har fikset sånn at jeg kan spille konsert der. Hæ? På lørdag? Nei! Jo! Jeg kommer til å være #1 fan. Men herregud, vi må finne ut av hva du skal på deg. Hjelp! Ja, nå er det konsert i kveld, folkens. Da er det bare å komme. Det blir helt sykt. Måten i strengene der bare blæses opp av det her. Happy Pride! Og hun er veldig gira på at så mange som mulig skal komme. Alle må komme! Tenk hvis ingen kommer, det er ikke sikkert de kommer. Jo, er det gærent? Selvfølgelig kommer det masse folk. Men hvor mange er det som egentlig spiller på det da? Bare da? Å, fy faen. Går det fint, eller? Ja da, det går fint. Det var jo fatteren som driver og sender meldinger. Skal prøve å ha kontakt igjen. Ja, og det... Orker jeg ikke. Nei. Nei. Det er jo litt samme situasjon som med moren til Ella, da. Det har jo gått ganske fint det, etter hvert. Ja, og derfor er det. Men altså, det spiller egentlig ingen rolle, fordi det har blitt litt change of plans. Jeg flytter til LA i kveld. Du flytter i kveld? Ja. Kødder du? Nei. Det er... Men... Ja, nei, så jeg tenkte bare... Jeg er nødt til å komme ned på konserten og si ha det til alle sammen og sånne ting. Men er det på grunn av det med de hatkommentarene og alt det der? Nei, det er ikke det. Chris. Oppriktig. Helt ærlig, det er bare fordi Aurora er tilbake i byen, og jeg orker ikke å gå rundt og vite at jeg kan møte på henne på hvert eneste gatehjørne. Det gjør bare vondt. Kan du ikke bare gå og snakke med henne, da? Nei. Nei? Nei, det har gått for langt. Men jeg skal bare gå på do før vi stikker hjem på konsert. Men vær så snill, oppriktig, vær så snill, ikke si noe til Aurora. Nei, jeg skal ikke si noe, ja. Gidder ikke det der. Men hadde du fått snakket med Morten? Han skulle jo komme og rydde og låse her. Du, jeg har ikke hørt noen ting. Jeg aner ikke hva han er. Nei, selvfølgelig. Jeg får vaske alt selv, jeg da. Ja, as always. Dennis, kan ikke du låse og rydde? Jeg trenger Aurora til noe. Så alene? Ja. Du, nå står jeg her med kjærlighetssorg fordi Ruben har dumpet meg for n-te gang. Og så skal jeg bruke pride på å stå her alene og vaske. Du, nå kommer Løkka Girls til å bli cancelled. Jeg kommer til å måtte jobbe her til jeg blir gammel. Nei. Tusen takk, det er en nydelig pride. Nå, yes. Ok. Hør nå. Hva hvis jeg går og sier til hele Løkka Girls-produksjonen at Ruben har klamydia? Det er gøy. Det er faktisk gøy. Det er gøy. Det er veldig gøy. Jeg gjør det. Okay. Du må påpeke at jeg ikke har det. Ja, jeg lover å være veldig tydelig på det der. Okay. Hei.
Jeg skulle egentlig møte Iris? Kanskje hun har prøvd å gjøre oss til. Ja, så vi kan godt late som at vi ikke har sett hverandre. Ja. Kanskje vi skal gjøre det? Kanskje det hadde vært mindre kleint? Hva tror du nå vil at vi skal prate om? Nei, hun ville vel at vi skulle prate gjennom alt på 5 minutter, og deretter bli sammen igjen, tenker jeg. Det var vel hennes plan, det. Ja. Jeg har lurt på en ting nå. Jeg bare lurer på hvorfor det var viktigere for deg å holde på en hemmelighet med Iris enn det var å være ærlig mot meg. Altså, det handlet aldri om Iris. Tror jeg. Hva handlet det om da? Det er bare at jeg har sett det som hun gikk gjennom før. Husker du jeg fortalte deg om lillesøstera mi? Det mørke som jeg så i blikket til Iris. Jeg har sett det før. Men forskjellen er at den gangen så jeg det ikke. Hvis det gir mening. Og jeg gjorde heller ikke noe med det, og plutselig så var hun der ikke mer, og alt føltes bare veldig ut som det var min feil. Du får si, jeg var på det at det var ikke din feil, du kunne ikke gjort noe. Du var bare et barn, ok? Jeg tenkte bare at hvis jeg da klarer å redde Iris, at jeg da på en måte også redda Katja, da. Jeg lurer litt på hvorfor du ikke følte at du kunne si det til meg. Det var bare... Jeg hadde ikke lyst til å legge det på deg, og samtidig så var det ikke min plass å si, på en måte. Men kanskje det er dumt. Jeg vet ikke. Hindsight så burde jeg kanskje ha sagt når jeg ser det nå, men der og da gjorde jeg det som jeg tenkte var rett, jeg vet ikke. Men hvorfor kom du tilbake til Oslo, egentlig? Jeg vet ikke det. Jeg følte kanskje at jeg måtte. Jeg vet faktisk ikke. Jeg trodde kanskje det var en 5% sjanse for at du ville gi meg en ny sjanse, da. 95% sjanse for at du ville spytte meg i trynet, naturligvis, men jeg hadde kanskje gjort det, men jeg vet ikke. Nei, Jeg har kanskje en 5% inni meg, jeg har den. Jeg vet ikke hva jeg tør å si. Vi rekker det hvis jeg skifter litt fort. Herregud, det hadde vært backstage for meg. Ella! Mamma? Ja? Jeg kunne ikke gå glipp på konserten til datteren min. Ja, men det er veldig hyggelig at du kommer. Vi har litt dårlig tid. Ja, så klart. Men du, vi ses i kveld, vi da. I kveld? Ja, på møte med Ruben. Skal du være med på Løkka Girls? Nei. Men ja, ok, det her skulle egentlig være en overraskelse, men Ruben skal pitche inn noe helt nytt med bare oss to. Veien til Musikkakademiet, hvor han liksom følger mor og datter. Jeg lovte egentlig ikke å si noe, men ja. Er du seriøs nå? Hæ? Jeg tenkte at dette var kjempehyggelig for oss to å gjøre sammen, ja. Ja. Var det derfor du kom tilbake til Oslo, liksom? Fordi Ruben kontaktet deg? Ja, eller... Jeg kom jo for å møte deg. Og for å hjelpe deg. Hjelpe meg med hva da? Med artistkarrieren din. Å bli sånn som deg? Nei. Som stakk fordi hun var så egoistisk og...
Jeg vil ikke bli som deg, egentlig. Ella, Jeg tror kanskje det er best hvis du ikke kommer på den konserten. Men jeg er jo mammaen din. Du er kanskje moren min, men jeg har allerede en familie. Vi skal rope, sant? Og dere kunne det i sted, så dere kan det nå, jeg vet. Vi må øve en gang. Ta det tilbake, seile på sjøen. Du hadde livet som tok deg til Oslo. Nede på skipet, miles med mistro. Så tørket deg tvil, så for det gamle. For det siden du tro er aldri det samme. Hvordan gikk det? Med Chris? Ja. Jeg ville Puppet Master. Så det gikk bra? Til slutt da. Hæ? Nei. Altså, vi ble enige om det, det går fint. Åh, nei. Hvordan ble dere enige om det? Det går fint. Jeg orker ikke akkurat nå, ok? Nei, men dere er så tullinger. Du vet det er nå du har sjansen? Hva mener du nå vi har sjansen? Ok, jeg skulle egentlig ikke si det her, men Chris flytter til LA. Han flytter? Kødder du? Han er på vei til flytoget nå, liksom. På vei til Gardermoen. Okay, det er for sent uansett. Nei. Du kan fortsatt rekke det hvis du går nå. Det er for sent uansett. Men hva om det ikke er det, da? For Iris var dette en romantisk sjanse. En siste scene. For Aurora var det vanskeligere. Men det avgjørende spørsmålet for Aurora ble hva om jeg angrer på å ikke ha prøvd? Nei, jeg dropper det. Raskest måte, trikken. Ja, trikken, ja. Kom igjen, herregud, det her er akkurat som i Friends. Ross og Rachel, samme det. Hallo, kom igjen. Løp, go get him. Hva skjer? En ny sjanse, forhåpentligvis. Men herregud, du var helt sykt rå. Du var dritbra. Takk. Ja. Jeg så musikalartisten din fra scenen. Hvem da? Du vet om du var på audition med som du ikke synes var noe kjekk. Nei, jeg synes ikke han var noe kjekk, nei. Nei. Jeg synes han var kjekk før han begynte å ødelegge for meg på audition. Etter det var det bare no. Ja, da han prøvde å hjelpe deg, mener du? Ja, hvis det er han som prøver å hjelpe, da er det mye å lære, ass. Kanskje det er flere som fortjener en ny sjanse? Du syns det? Lykke til, da. Ja. Lykke til med det møtet, sier Ruben nå. Ja. Det er noe med øyeblikk som dette. De sjeldne øyeblikkene der alt skulle skje på en gang. Noen innså at de ikke trengte å spille spillet lenger. Andre var klare for å åpne en dør, men bare litt på gløtt. Du tror jeg er skikkelig sånn bad boy, du? Ja, det tror jeg. Ja, i så fall er det bare du som får det ut av meg. Det er det dummeste jeg har hørt, faktisk. Jeg tolker det som at du har tillit med meg. Ja vel? Hvordan tolker du det da? Eller liksom hvorfor Hvorfor tolker du det? La meg ta deg med på en date. Oi. Oi, sorry. Ja, jeg lurer på om jeg tar det som et nei. Nei, slutt. Jeg må bare... Jeg fikk rollen. Ja? Rollen? Rollen? Musikalrollen, jeg fikk den. Nei, er det fast?
Aurora var sikker på at alt håp var ute. Men for første gang på lenge måtte hun innrømme at Iris hadde et poeng. Nettopp at det akkurat som med Friends. Høsten åpnet for en ny start, og alle spekulerte i hva som ventet Aurora og Chris. Men høsten bærer alltid et løfte. Ikke bare om farger, men om kulde. Du. Hva skjer nå? Jeg kan bare kjøre dette. Nei, men du, hva snakker du om nå? Aurora, det går bra. Du må bare puste. Hva om alt dette her er bare veldig sånn, bare veldig impulsivt, og bare, vi gjør dette bare for å si mitt rus? Nei, altså, ja, men kjærlighetsrus da? Ja, men du, altså, når har du og Chris gjort noe som helst som er spontant? Altså, dere brukte jo 3 uker på å finne farge på sofaen, liksom. Det går så fint. Det er ikke snakk om en sofa, det er bryllupet mitt, Petra. Altså, glemte du hva som skjedde sist? Det er jo ikke gjort i en rus da, det er jo på overtid. Dere har tenkt gjennom det, det går så fint. Du, det her går så bra. Nå er Thea i lokalet, sørger for at alt går på skinner, alt er helt supert. Jeg er her for å liksom passe på at ting... Jeg trenger ikke få kalle føtter. Nei, ja, litt da, men du gjør jo ikke det. Hva var egentlig planen her? Nei, jeg har en huskeliste. Ja, ikke sant? Punkt nummer 1. Passe på at Iris ikke kommer hit før bryllupet og ødelegger alt. Punkt nummer 2, så skal jeg si til deg at gresset ikke er grønnere liksom, på den andre siden, eller altså... Nei, glem det. Ikke tenk på punkt nummer 2. Det går så fint. Kjole, bade, bare skift, pust. Vi har god tid. Det går bra. Tusen takk. Det går fint. Veldig glad du er her. Selvfølgelig. Gå og skifte nå. Hei, Thea. Ja. Ok, men har du fikset det? Ok, nei, jeg tror ikke hun vet at det er noe galt ennå. Ja. Fy faen, jeg visste at noe kom så overalt, ass. Hva er det? Nei, det var mamma. Det er flystreik i Spania, så hun kommer ikke. Så vi sitter på flyplassen i Malaga og babler om at hun har sendt en gave. Hei, så fin du er. Try to be bright. Ok, du må love å... Hei! Hyggelig, nydelig dress. Du må love å ikke klikke, ok? Jeg kan ikke love å ikke klikke når du sier at jeg skal love å ikke klikke. Bare love at du ikke klikker så veldig. Hva er det? Nei, ingenting. Ikke noe? Presten er litt sånn indisponert. Indispo, hva for noe? Han er syk, veldig, veldig syk. Og han kommer ikke. Dressen din er blitt låst inn på rommet. Hæ? Nei? Jeg får ikke opp døra. Kødder? Jeg får ikke opp døra, men... Men du, jeg skal fikse det her, altså. Jeg fikser jo det her. Herregud, jeg fikser jo det. Husker du ikke jeg fortalte deg at jeg hadde via fetteren og kusina mi? Ikke sammen, men i 2 forskjellige bryllup. Hallo, vi er ikke mot noe. Poenget er at jeg kan jo pinere, for faen. Jeg har jo... Jeg kan gjøre det. Jo, jeg kan! Fuck, den dagen her er stressende for meg, ass. Penn og papir. Det var dag for deg, ikke tenk på meg. Ok. Jeg bare står her, jeg. Ja. Skal du bare stå der, eller? Ja, men hva skal jeg gjøre, da? Jeg ringer låsmed. Jeg vet da faen jeg. Nei, jeg får bare... Jeg får bryte opp døra, rett og slett. Kan du bare dra ned til lokalet og passe på at Aurora ikke stresser? Jeg fikser. Chris. Hei, Christian. Så kan du ta med deg søpla ut når du går. Ok? Arne, pappaen til Chris. Isak. Forloveren. Hyggelig. Og kompisen, da. Ja, skal du gifte deg i det der? Nei, det er klart å låse dressen til Chris inn på rommet, og så får vi ikke opp Aurora. Ja. Hvor har du vært i kassa, ja? Da faren sto i døra, skjønte Chris at dette var gaven moren hadde snakket om.
Og Chris var ikke den eneste som lengtet etter forutsigbarhet den dagen. Jeg vet jeg ikke skal gå rundt i brudekjole blant folk, men jeg vet hvor Chris Isak er. Hei, Ok, bare hold meg oppdatert, ja. Så ja, ha det. Herregud, så fin du er! Og den nydelige brudekjolen. Jo, kan takke det samme. Ja, altså jeg tenkte jo at det passet seg, for det er jo på veldig mange måter begge to sin dag. Ja. Ja, altså Lekka Girls har jo premiere på TV i kveld. Stemmer. Men du, ikke stress med at Chris ikke er her da. Altså, det går ikke an at dette bryllupet går til helvete 2 ganger. Er det champagne? Nei, Isak, bare finn Aurora når du er her. Hun kommer garantert til å ha 1 million spørsmål, ikke sant? Og bare si at alt går helt fint, og at jeg er på vei ned dit nå. Ikke like greit å bare si det som det er, da. Hvordan går det med døra? Jo, alt kan fikses, vet du. Ja, det hadde ikke vært fint hvis livet hadde vært sånn, si. Nei, det kan ikke ha vært lett for deg og Aurora å ta de valgene dere har tatt heller, da. Alle så inn retta mot dere, folk som spekulerer og kan bedømme dere. Som om livet ikke er vanskelig nok fra før, men jeg. Hvordan går det med den døra? Jeg har det på en måte bitt litt travelt, men det skjønner du kanskje? Noen ganger så koker det vel bare ned til at man må være ærlig med hverandre, Kristian. Mora di og vi var vel ikke så bra på det, kanskje. Prate sammen og jeg tenkte kanskje bare at... Ja, så det er derfor du er her. Er det det? At du sitter igjen med en form for selvforakt over hvordan du behandler mamma? Kjære vene. Du bare stakk, den er grei. Når jeg tenker tilbake på den tida der, så kjenner jeg meg ikke selv igjen. De valgene jeg tok, de ga på en måte mening den gang, men jeg ville jo ikke ødelegge mer for dere enn jeg allerede hadde gjort. Jeg husker første jula etter Katja. De forsvant opp på rommet ditt før kvelden i det hele tatt hadde begynt. Jeg skjønte ikke hvorfor du ikke ville være sammen med oss. Til slutt så var det jo bare jeg og mora di som satt der. Men så forstod jeg at det var min feil. At jeg ikke hadde klart å stoppe henne. Det var derfor du ikke ville være sammen med meg. At Lisbeth ikke ville prate med meg, det var min feil. Det var min feil. Dan. Er dere oppe? Utrolig snilt av Ruben å fikse bryllupet så fort, da. Og gratis. Det skulle faktisk bare mangle, altså. Tror du Aurora er stresset, eller? Jeg vet ikke. For at jeg bare tatt sånn sunn avstand i hele dag. Bare holdt meg litt unna det der. Ikke lage drama. Det eneste du ødelegger er sjansen til Simon, altså. Nei. Kan du please bare ta det når du må? Nei, det orker jeg ikke. Vi skal jobbe sammen på den musikalfesten. Han er faktisk 3 år yngre også. Og det er litt ungt, synes jeg. 3 år. Skjerp deg. Ja, men uavhengig av det, så... Jeg vil ikke at det samme skal skje igjen. Jeg tør ikke, liksom. Hva mener du? Du vet jo hvordan jeg har sagt det før. Jeg føler at jeg ødelegger for alle som kommer inn i livet mitt. Og jeg har ikke lyst til å ødelegge for han, for han virker liksom som han er et bra menneske også. Hvor er det Aurora er da? Hun har vært borte så lenge nå.
Jeg står parkert rett der borte. Du, det går fint det. Jeg rekker bussen fortsatt nå. Takk. Nei. Slutt å være tullinga, Christian. Det kommer til å ta dobbelt så lang tid. Hva er det jeg må si for å få deg til å forstå? Altså, jeg vil ikke ha deg her. Du tror du kan komme hit og spille en helt? Christian. Nei. Hvordan føles det? Det eneste du vet om din egen sønn er nøyaktig det samme som faen resten av Norge har sett på TV, faktisk. Hva enn du gjør nå, så gjør ikke det opp for det som har skjedd, ikke sant? Og ja, jeg så hvordan Katja hadde det. Jeg forstod det ikke. Jeg forstod ingenting av det, men jeg så det. Og grunnen til at jeg ikke snakket med deg og mamma den jula, var enkelt og greit, for hvis jeg hadde gjort det, så hadde dere skjønt at det var min feil. At Katja gjorde det. Jo, det var min feil. Og når du dro, så bekreftet det bare min mistanke om at ja, jeg hadde helt rett, fordi du klarte faen ikke å være i samme rom. Det har tatt meg mange år å innse at det som skjedde med Katja ikke var min feil, i hvert fall ikke din. Det jeg ikke kan tilgi meg selv, det er måten jeg håndterte det på. Jeg håndterte det jævlig dårlig. Kanskje dette her bare er et klønete forsøk på å gjøre opp for meg, men nå trenger jeg å kjøre sønnen min til bryllupet sitt. Kan du hjelpe meg med det? Kan jeg få lov til det? Till I die in days. Till the purple haze carries me so far away. Du, jeg tror folk ser etter deg, Chris. Går det bra, eller? Hvor er han egentlig? Ja, han er på vei. Det var bare noe greier med dressen hans. Han sendte meg en melding. Med dressen? Kanskje det er et tegn for universet? Er du redd for at han skal sove deg hjem? Er det det? Hva om alt jeg har fortalt deg, liksom, som fortiden min, om alle disse mennene jeg har datet som var så forferdelige mot meg, og hva om alt det egentlig var meg? Hva om det egentlig jeg som har vært den som har løyet? Hva om jeg har vært den som har vært utro, eller og sabotert alt sammen? Det? Men var det det da? Det var jo ikke det. Jeg er bare så redd for at Chris skal se den ekte meg, og ikke like det han ser. Det er bare en grunn til at jeg ikke har fortalt dere alt om min fortid. Jeg har ikke fortalt Chris det, for jeg tenkte hvis jeg ikke fortalte dere det, så kanskje, vet ikke jeg, så vil jeg tro på det selv også. Men alt du har gjort, det betyr jo ikke at det er den du er. Ikke sant? Bare se hvordan jeg har behandlet Chris den siste tiden da. Kanskje det er sånn jeg er når jeg føler meg liten. Nei. Tror du at det er mulig å reparere noe som er ødelagt? Kanskje ikke det handler om å reparere det som var. Kanskje det handler om å lage noe helt nytt. Og altså, ta det fra meg. Jeg har gjort nok feil til å skrive en hel selvhjelpsbok. Det vet vi begge to. Så, ja. Men det jeg synes er litt rart, er at du i det hele tatt trodde at det kunne bli meg og Chris. Når jeg ser hvordan han ser på deg. Det ser ut som han aldri har sett lignende, liksom. Og jeg tror at han ser den ekte deg. Det tror jeg. More than enough to let the light in. The way you're making me feel it's divine. Jeg vil begynne med å fortelle en historie. Det er en historie om to mennesker som fant hverandre da de trengte hverandre mest. Og jeg er kanskje den mest kvalifiserte da, her til å fortelle den historien, siden det var jeg som introduserte de for hverandre.
Eller tvang de på hverandre, da. Det spørs litt hvem man spør. Historien om Aurora og Chris er en historie om kjærlighet, selvfølgelig. Men det er også en historie om å tørre å møte seg selv og hverandre. Om å drømme, selv når alt rundt deg skriker at det er helt umulig. Og å ikke gi opp hverandre. Og jeg føler meg så heldig som får lov til å være en del av denne dagen og resten av livet deres. Som bestevenn, kanskje litt støttekontakt av og til, og som barnevakt kanskje. Ja, etter hvert. Hint, hint. Men viktigst av alt. Jeg vet at kjærlighet ikke alltid er et eventyr, det er også hard jobbing. Og det er å si, jeg velger deg. Og nå kan dere kysse hverandre. Et øyeblikk var det som om alt fant sin plass. At et nytt kapittel faktisk er mulig. Og for enkelte, så ja. Men hva skal jeg gjøre nå? Aner ikke. Fucka Girls, det er dødt. Stein dødt. Og TV-kanalen synes at en serie om Ellas mor ville bli, liksom lage fake drama. Det høres ut som dem, ja. Så de har funnet ut at de ville ha noe som er ekte, noe som er genuint, noe de kan følge mens det skjer, noe de kan følge i samtid. Men hvor skal man få tak i det? Jeg trenger at du holder deg langt unna meg. Aksel, du lå med bestevenninna mi. Lykke til med det når du finner ut av hva hun har holdt skjult for deg. Og for enkelte vil kanskje aldri ting forandre seg. Unnskyld, kunne vi snakket litt med deg? Har du sendt melding til Simon enda, eller? Skal du begynne å mase om det igjen? Bare fordi at Aurora og du og absolutt alle andre har noen, så betyr ikke det at jeg trenger noen. Det at du ikke trenger noen betyr jo kanskje bare at du er klar for å date noen. Ja, jeg klarer meg faktisk veldig fint alene. Du trenger bare å starte med en øl. Jeg orker ikke det der, altså. Hei! Tok litt kake. Du ser så lykkelig ut. Jeg tipper du blir enda gladere når du forteller den gode nyheten din også. Jeg kan vente til i morgen. Ja, men hvordan føles det egentlig? Helt greit. Du, kom igjen, det er drømmeskolen, liksom. Ja, men jeg vet ikke om jeg skal si ja til tilbudet, liksom. Ting har jo endret seg litt. Hæ? Hva da? Jeg kom inn på en annen musikkskole også, i Kristiansand. Ok, du gjorde det, ja. Er det tilfeldigvis kanskje fordi jeg skal jobbe i Kristiansand på det kunstprosjektet mitt i høsten, eller? Kanskje. Spørs jo hva du tenker om det, da. Nei, jeg vet ikke, ass. Jeg tror jeg egentlig jeg må faktisk tenke litt på den. Jeg vet ikke helt det. Ja. Har jeg noen gang fortalt deg hvor høyt jeg elsker deg? Jeg elsker deg, ja. Vi er ganske heldige, er vi ikke? Du, forresten. Det var en eller annen mann som gikk rundt i dag og sa at han var faren din. Ja. Hilser du på pappa? Virkelig? Fortell. Ja, det var egentlig ganske... Nei, vet du hva? Vi har faktisk hele livet til å snakke om det her. Akkurat nå så vil jeg bare være her med deg.
miss the kids that spread across the country. I've been taking care of myself, 'cause I know that you want me around for them. Tell me that the end is coming soon, but I know you're waiting for me with a glass of red wine and a few good stories to tell me. So I just have to wait. The priest just left. Our oldest is at my bedside.